Velkommen til Eiker gårdshysteri. Her lager vi god ost fra glade kuer. Vi har startet opp samdrift i 2002, og osteproduksjonen den kom i gang i 2003. Da hadde vi hatt en prøveproduksjon på to forskjellige oster, en som vi kalte Hvit Eiker og en som heter Holtefjell. Og Holtefjell det en fransk alpeost, veldig, veldig fast ost, og den har vi fått ganske mye fine priser på. Blant annet så har vi en bransjemedalje fra World Cheese Award. Og det vil jo si at vi har ost i verdensklasse, da. De som har vært her på kursløp, de vet i hvert fall at vi har glade kuer, for da det hopp og sprett og tjo og hei. Og det jo veldig kjekt å ha noe å finne på med ungene 1. mai, da. I tillegg så har vi jo en gårdsbutikk, og vi har jo alle ostene våre selvfølgelig, i tillegg til en god del andre produkter. Da håper jeg dere tar dere en tur til Eiker gårdshysteri, kommer og besøker oss og smaker på litt ost, og kanskje besøker gårdsbutikken og så hilser på de glade kuene våre.